Lys på Menta, en fantastisk 3-0 her borte mot Ranheim. Hvordan oppsummerer du kampen? Det var fantastisk fra guttene. Det full kontroll fra start. Jeg var veldig fornøyd i pause, og det var 0-0. Men jeg var veldig fornøyd fordi guttene var tålmodige, og de spiller hverandre godt, og det gjør at Ranheim må løpe mye. Og vi vet, hvis vi gjør det, vi skal ta benefit i andre omgang. Og folk kan tenke, andre omgang, 3 mål. Nei, det var konsekvens av første omgang. Og jeg var veldig fornøyd i pause, og selvfølgelig det veldig viktig for oss til å ha 2 seier på rad nå i serie, og til å ha 2 clean sheet på rad, og 8-0 i mål, så veldig sterk av guttene, veldig sterk. Og ikke minst viktig nå inn mot et veldig tett og tøft kampprogram med NM på onsdag, kampen på søndag, torsdag, søndag. Og sånn går det utover. Hva tenker du? Vi vet at spillene har en fantastisk mentalitet, fordi de tenker kamp per kamp. Så når du vinner 2-0, og alle kommer ned til å forsvare, til å fortsette å jobbe hardt, og ikke tenke at vi vinner 2-0 når vi skal ta det rolig fordi vi har kampen på onsdag. Det, du tar konsekvenser av det. Du har en clean sheet, og du har en 3. mål. Så vi vet at vi er et lag som er forberedt, ikke bare 11 spillere. Så, og vi vet at som vi gjør på onsdag, vi roterer, og vi må bruke alle, fordi alle er viktige, og vi har målen som er klar, og vi må bli veldig gode på den, til å tenke kamp per kamp.